Her er dag 1 i min lille høstturné. Så i dag så skal vi til Lillehammer og spille Mingus med Arild Andersen. Men først så skal vi en tur rundt Sandsvann. Ja, nå skulle Erlend vært der for 10 minutter siden. Det er full sprekk, allerede. Jeg kommer aldri til å gå. Synes du det gøy med jazz nå, eller? YouTube-materiale, dette her. Ja, det vi gjerne flytter sammen. Ja. Og så fremfører det første år. Gledes litt. Han merker 27. Kommer du i morgen, eller?